Samme som Havard Tvedten. En saker av med noe mer spilletid. Så det straffe igjen. Einar Rigelott Kore. Der inne I feltet da river og drar Rigelott Kore. Innspillet kommer fra Mamelund. Femte straffe til Havard Tvedten. Han står på de fire foregående. Femte skudd, åtte mål totalt. Kvelden fullkommen! Han har skåret, han har showet, han har vist fram varianter vi ikke trodde var mulig! Herlighet, Havard Tvedten! Det syk. Vi har sett Eivind ta... Straffen til Håvard Tvedten. Han skårer på de fire foregående. Åtte skudd, åtte mål totalt. Kvelden fullkommen! Han har skåret, han har showet, han har vist fram varianter vi ikke trodde var mulig! Herlighet, Håvard Tvedten!